President, når land opplever lavkonjunktur og veksende arbeidsløse, så kan det ofte skyldes ulike og kompliserte faktorer. I Norge så skyldes det prisen på ei råvare som har gått ned. Så er jo svaret som statsministeren gir til de tidligere replikantene at en del av svaret nå skal komme med, det er et mer ekspansivt budsjett, som jo er finansiert med mer oljepengebruk, og det er 23. konsesjonsrunde. Og da blir spørsmålet mitt, president, denne avhengigheten som Norge som velferdssamfunn, som økonomi har av ei råvare, av ei enkeltnæring, er det et politisk mål for regjeringen? Gjennom politiske grep at den skal bli mindre avhengige av prisen på ei råvare, eller skal den på en måte la det suse og gå og satse på at noe annet kommer frem etter hvert? Ja, takk, statsminister Solberg. President, det er ingenting med regjeringspolitikk som dreier seg om å la det suse og gå. Vi er opptatt av de langsiktige utfordringene og den langsiktige omstillingen. Vi er opptatt av å sikre at vi omstiller oss til gjennom et grønt skifte. Vi er opptatt av nettopp de ordningene som bidrar til at du får et mangfold av nye ideer, at vi kan bidra til å skape mer gründerskap, mer entreprenørskap og utvikle næringer. Men det betyr ikke at ikke olje- og gassnæringen kommer til å være viktig fremover. Men vi har sagt at det de ikke kommer til å gjøre, har en så stor del av veksten vår fremover. Vi må hente veksten i norsk økonomi fra andre områder. Men mye av sysselsettingen kommer fortsatt til å være relatert til olje- og gassvirksomhet. Mye av arbeidsplassene kommer til å være, og når økonomien vår kommer til å være knyttet til dette. Vi blir mindre avhengige i årene fremover hvis vi klarer å være vellykket på de andre politikkområdene. Men vi kommer til å være mer avhengige selv med lavere aktivitet, hvis vi ikke klarer å etablere de nye gode rammebetingelsene for andre deler av næringslivet. Derfor mener jeg at det er viktig å klare å ha to tanker i hodet på en gang. Vi skal både ha olje- og gassvirksomhet, men vi skal også skape noe nytt.